i 2014 da jeg kom til Íslands. Da gjør jeg en tur til Þórshafnar. Og her, det var her og i trutjer unge menn blekk av et egg i ruten av meg og i rumte. Og jeg husker, her kom jeg ångan til atter. Men jeg var så kommet atter til Eilstegar og Gjørskvald, det svev her i natt. Og nå manadager, jeg har holdt til høstdagen etter, og jeg lever av både ut. Og jeg har korset alle ringen. Og så gjør jeg en tur til norretter fra Eilstøven, til Vopnafjærar og Bakkafjærar, og så endte jeg atter i Þórshöfn. Og jeg har bare en tutsi traktater etter. Og jeg færre så til gongo. Først før jeg vaska bilen og fikk meg en pilso. Og jeg fikk stekker en biler her, 2 menn tar ruten nyer, og jeg merker, altså, torst, altså, ahua, bærst du bådskapen om Jesus, sier du. Ja. Og så leier fra landet spekler. Hvor jeg var her, hva bådskapen at vi øll syndarar. Allir menn hava synda og skorsta Guds stort, men så nøy gava Guds hva hon Gava Guds evet loiv, jøgn son hans Jesus Krist. Man kjenner alt fadlig synd, ongen kan frelsa seg sjálvan, sjálvt vi til den aller beste verskon. Men Gud så elskar i heimen at han gav sånn hin ongittna. Sånn sin ein geten av islandskon. Ongittna, til tessa kvart han som tror han, ikkje skal glætast man hava avutverande liv. Og tar lust av, og tåg og vel i møte. Så sier Annar, den eldre sier, jeg bygger kvarskvald. Det er en just lunsje, bæg kvarskvald. Jo, jeg kjenner til, jeg gjør det for løyde vitta, men jeg kjenner til, jo. Jeg merste vel at han var tryggvande, men du vorst, ikke ordentlig utfoldt av oss. Så tar jeg kom ut at jeg vil kjøpe meg pils, og så standa 4 konefolk her og tekka mindre av bilen, og jeg spør, nå skiljer jeg det nekka her. Ja, vi skiljer. Jeg sånn sned og hvis den føresk, at her visste på en annen at det var førest. Så her fikk jeg atter. Dudd. Ja. Og så kom så ganje en tur kom jeg atter, ta stender en mævor og en kone atter her, og tekka mynter, og ta samme atter her. Så færger vi sin traktaten og gengande. Så det knappt at 2 eldre koner ute, stinga høtt ut jøgna vinter. Hvor du? Hva gjørst du? Nei, jeg kordi akkur les i evne. Kristligt les i evne i brevsprekkene. Jeg er føringer fra fargen. Kjem inn og få deg kaffe? Jo, så ferdig inn og få meg kaffe. Og det så bløyer som jeg var ikke kvært. Det var ikke hver en bøyne der skulle stande da. Rista brei og kake og kaffe og morkake og morkaffe. Og
Og ja, hvor gjør du her? Hva sier du? Vi sitter så her, og jeg legger fra landet. Ja, dette kjenner man, sier der. Vi har hørt det til alt akkurat lov. Altså, ja, du sier ikke noe, vi vet det her. Men, hva er det godt å høre det her? Og ja, vi gikk i kyrkje først. Vi var i kyrkje nå her 4. Og så boi evangeliet for dem. Akkurat det som sier vi til Janne. Ødler syndarar, mannkynne fattelig synd. Og ønsken kan bjerga seg til goder høylaver. Ønsken kan bjerga seg sjálvun, goder høylaver. Han krever høylaver. Så god sendte sin ønsketna son. Han levde til løyve som han vet ikke megna. Og så døy han til han deian som vi hadde oppebåret. Og fjør her, trusja nætter, som vi hadde øye alt som oppebåret færre. Men han sikra i deian røys. Og så sier jeg ikke avhersel av her, at han røys og han djevor tøymer som trygg var seg evigt liv. Ja. Og ter tauko imot. Ter tauko imot til at jeg sier jeg skulle ikke bia saman. Ja. Så sådde vi det her, og bau saman. Og jeg vet ikke, jeg kan ikke si at Båar blir frelst der, det er bare ånder, men det virker som ånder blei i øtlen føren. Og hin sier, ja, det er lukka vi at jeg vil si, jeg vil halda til at Båar blir, ja. Tog at ånder sier, man skal ikke skammast, sier hun, man skal ikke skammast. Ja, jeg vil ikke skammast. Jeg skilte hva det måtte vi. Hva det måtte vi. Men det er så vøkt og så følsamt. Men det skal bare lukka truvast uita, og det skal vantast, vattnast. Og det skal pøykast til Golgata. Og tar vi bau, så sier hinsisteren, altså det var som å komme inn til Marsta og Marie, vet du. Lazarus, han gikk så 18-4, en sånn overtarver, sånn der, du vet da. En maver som kom hjem fra arbeid, og du vet, merste da. Og han Lazarus, han er ikke risonent, at jeg sier Lazarus, så er det, altså, han deg Lazarus, andalige deier. Men her så var det klarere at jeg kom ut det. Og da vi hadde bygget og sier amen, så sier hinsisteren, og som er hittna i, som ble så høyt innan uimer. Jeg vet hva det er. Jeg merste det så kraftigt. Det var en sånn atmosfære av kærløyga. Og hos andre til steder, kraftig til steder. Ja, det er det. Så det som er kom bort fra Thorsøpten, Hesefer, det er at jeg har vært i alt landet rundt, bygd at den har bygd. Utan Vestfyrer, her har vi ikke vært igjen. Jeg har faktisk angant vært her, her må vi fjerde angstene. Men Hesefer har vært Thorsøpten, bästa plats när kan det komma till. Jag har vittna för och snacka vi och vittna för så snart kanske mellan 15 och 20 falkon. Jag lät det här komma naturligt. Och ja. Och jag har bort ut 5000 traktater, nu är alla farna ut. Så blir jeg bare god bare såa, når jeg la vattna til som såa er. Men ja, til Íslands kom jeg så atter. Helt sikkert. Det var det. Amen.
Salmur 91. I føreske King James. Han i bøyre til landa ploss i hins mest høa, skal dvølja under skugga allmåttuans. Jeg vil sia om Herran, han mitt skjøl og min festningur, min god, og han ville luita. Vissuliga, han skal utfrya te fra snerru fuglafengarans, og fra henne hervelig drepsøtt. Han skal hilja te vid sin fjærun, og under hans ravondjun skal du hava alit. Hans sannløyge skal vera tun skjøldur og verja. Tu skal oi vera raddur fyrir rasslune og nått, edla fyrir ørvene som fløyer av degi, edla fyrir drepsøtene som gongur i myrkre, edla fyrir øyingene som øyer av middegi. 1000 skulle falla ter vi li, og 20.000 vid tunna høgre hånd, men det skal ikkje komma nær ter. Øynans vid tunna eion skal du skåa og suttja endurgjald torra vonto. Jeg tog at du hever stjørst Herran, som mot sjål, enn tog hin mest høa, til bostad togin. Ontje ilt skal vi færa ter. Og heldur skal nokkur plava komma nær tøynun bostad. Til at han skal gjeva ønglun sunnun avlegging iver te, varvoida te ui öllun tøynun vevun. Tor skulle bera te uppi ui sunnun håndun, at ikkje tu slagi tun fæut ui mødjønn støyne. Tu skal trakka oppa leivuna og øyderormin, te ungu leivuna og drekan skal tu trampa under føtur. Av tui at han har sett sun kærløyga oppa me, tui vil I utfrøya han, jeg vil seta han til hattar, av tui at han har kjent mot navn. Han skal kalla oppa me, og jeg vil svære honom. Jeg vil vera vi honom utrångt, jeg vil bjarga honom og æra han. Vi langun luive ville metta han, og syna honom muna frelsu. Vatnajökull. Her Reykjavik for det vækrast. 21 stig, pura stilt, klarer himmel. Det ikke uvanlig her. Således ser uttrykks og troar og talo og alt det høyla fralse ut. Jesus kommer kjøtt atter. Du klar å møte honom? Jesus øynast av evn og bjarging. Jesus hamsens frelsar. Jesus frelser, utfrujar og grøyer. Han gjør. Jesus lever, og de skulle leggja hendurna av sjuk, og de skulle være frusk. Til Jesus grøyer. Og framman Jesus frelser. Ja. Jesus sonur Guds. Jesus veveren, sannløysen og løyve. Ongen kjemur til feiren utan jøkken han. Jesus Messias. Det 500 traktater til morgen. Helten har seg østen her. At det til i åmorgen. Og en framan da. Og et baden kom for å bo i bilen en dag inn, sammen med mamma sinne. Det var noen biler, så pøyket etter munnen bil og sier,
Mamma, sjá du fatla bilen tattna? Mamma, så kjenna pena bilen her. Et løyte ting her I morgon. Jeg var inne i dvorst I en sånn en matstov og her som handel østene og her som det sånn høyt bæ utanfor dvorst, da. Og så det her man kommer for å bo her som alt det her, at disse kjepstingen jo. Og her en kopper, her en t-shirt her, og her en 36 grader nord, flottur jakki her, og hikk at her, skal ikke oi hatt, hva skal jeg bruke at skrample til? Ja, man manglar det ikke en jakka, man manglar unga jakka. Ja, jeg tror ikke det fyra jakkar. T-shirt og høpa til. Man vil ikke ha en souvenir Oslands t-shirt, men det kostar bare kostar negv. Jeg har ikke bruk for det, og til lukka som skjer I jøkken og sånn her, som fatla for sånn her, at jeg skulle bare kjeipa og øya, og til øya omgående nok, og nå har det blivit 2 år, eller holdt 2 år gammalt, nutt. Og så brukar det alla sånne pengar på skrampel. Utan omtanka, utan samvisko, utan nekka som helst. Jeg vet ikke om det synd, men det får kjærst I öllum føren. At falla ui at her en grøv, at osla, tunnar durst, vunn og pengar, som du kanst bruka betre. Det kanst du vust. Nu tås jeg altså til samviskene tja tryggvande falskje. Vantryggvande, det har man samvisko. Ikke hva vi vikur at omsida sånne midlar og alt sitt loiv ratt I fri gode. Ja. Hvordan gjevet du til Guds rujt om mannen? 100 kroner? 400 kroner? Ongen tilstolar av at djeva tudjunt ut av tvantje. Det trykker slett på. Det så ikke det slett i Nødja testamentet. Paulus anminner ikke tudjunt. Men halde til at hvis du hever det ut din hjerte mittelen te og god, djeva tudjunt, så gjer det. Men jeg gjer det til dem, jeg gjer det for kvørst, som om mannen tar det stender, det får ikke rikke enda mannen. Så sier det vi god her, jeg leip enda mannen eller gjer vi heltene som jeg, du vorst. Anko tog tar det I rujtelig, hver er det kom fra? Jeg vet ikke hver det kom fra, knapt det var fullt, og jeg har flere kontoer. Så flyt jeg her, og myntje syndrom, flyt det ivra, og en konto som jeg gjer vi ut fra. Og så sendte jeg synder her. Og jeg sendte til Fløyrestø. Og hugsa der hva det kan gjøre. Ja, men det gjør. Og det utrattar. Det gjør det. Og synder til prenterne kommer. Og synder til en breta som i Ungarn, hever badnarbeid her, pastor D. Om du flott til hansara, nok så negv. Hvordan negv, det kan ikke det samme. Men det gjør mening. Og jeg kunne søpla tar pengene av borstur akkurat som ikke, hvis jeg ikke hukser om tingene. Hvis jeg bare eier. Jeg halde for å gjøre hatt. Jeg halde for en tur til Rådås. Jeg har oppe på det. Humbuk. Det har vi slett ikke. Ja. Man må lære at heva det godt i sin egne heime. Og i sin egne sang, og i sin egne sofo, alle sånne her som man Du varst, jeg fer ikke utanlanda første år, jeg fer utanlanda 4-5 første år, og til en evangeliseringsturer. Jeg slappe av, jeg slappe av, og en 4-5 dager av sånn her fyrstan. Ordentlig slappe av, bare lys havlammer. Eller korsa lenga biltur. Eller gengja en turongstand I såret. Nei, det til vi Øslingene. Øsl.
Uppa til sjálvan flotta roi. Og et anna at hvis du ikke føler det inn i uitar sjálvun at Jesus og samfellet vi han og luivi og i hånden botneren, til basis, til det som du stendur av, til det som du lever fyrir, til det som mettar, til du slank og mettar, til du kjenner han og øyer han og lever i hånden og lever han ut. Så måste du alla till fylla sin, så följde du så tauman, så måste du kjeipa det glädjan, alla tuna och till ångan till liot. Här måste du skjera i jögnon, att du väl ta fran och ta geri ikke. Jeg køyre her ved en 13 år gamle bil. Jeg har haft råd til å kjempe meg nudjan. Men hva skal jeg gjøre til? Jeg vet hva de fleste gjør til, og vil jeg gjøre til, og må gjøre til. Ja, men det tog for status og flotta roi, og folks vel han luktar, og så vel han køyrer. Ja, men nesten her i finast ordan, jeg køyrer alt tog, så jeg køyrer, en forstuskantor, så fer jeg halvt nere av 0, og så køyrer jeg 8 hjul på, 8 du hatt av det, så køyrer jeg vågjere. Og sving, så bremser jeg nyer, og så styrer jeg liker ikke å fylle bilen sånter. Nei, han heldur, han så styrer som vågskvett. Alt rikkar, antjer jeg over den. 13 år gammal. Det blir til. Hvis nere heldur meg minst en 28 år trett. Og i tog ni for jeg betala oipuna fullkomlige nyer. Hoksa der til. Alle pengene for å gjøre at du er skuldafrøyer. Skuldafrøyer. Har du hoksa om det? Ja, men det vi nästan. Ja, men til å kone til bæg arbeid fotla tog for himmelhåa lønner. Og så de så stressade og til sant at lykka vi bresta. Og så hender pengar for til hatt, og nu må vi for atter til Ottalanda, og så det det omgang frien jo utikun sjálvun. Ikke at han nu for å kjeipa tikun glede. Og så blir det pimpast. Jeg vet at det er. Jeg vet at det er. Øysten tryggvand folk, det var et Ottalanda, og ikke ser akkur, kom vi kjeipa en av vinflask hos håret. Det løy bare ut i, hva skal man sige, forfall. Og endar vi frafall. Nei, Jesus og Guds ord lærer okkom til at vi det som tjenere som får så snakvar talenter og alt det her. Du får hetta, så skal du omvalta det inntil herretun kjemur, og så vil han gjøre opp rokkenskap ved det. Hvordan brukar du tunna middlar? Hvordan gjør du nu? Og jeg fer ut av nett, jeg hittar etter omkring mannen, det rævel torgjeran jeg, og alt det her, og og så saman ber jeg med torg, jeg i antje mot til hantan, men jeg samvittar med, eller jeg det varst, jeg sitter menn, og godstjenere mer for jeg som nekka, for at halda meg opp til en høyan standard, for jeg litta meg opp. Men allikevel stod jeg sånn at du har alltid en høvustjeneste. Min høvustjeneste FKJ. Jeg tog jeg rattlese og bøyte henne ut til hvert hus i Färjön. Til nummer 8. Til at jeg fer omkring tur til Østlands og Hetlands og omkringstene. Hvert her så verður. Først og fremst Østlands nå, sørste årene. Jeg har også vært i Hetland til tverrferer. Det som rett, det lukka som et biprodukt, det så som jeg gjør i ferien og så, det ikke min primæra tjeneste for herren, det Guds år. Men du en pastor, eller en eldste, eller en bibellærer, og du føler det som god til å give deg først og fremst, så det at du en første tjeneste. Legg det etter henne. Gjev det heilveis. Gjev det heilveis, og en norre. Til det tjenestene, bruk at det beste tøyene du hever av det noen at djupa det i Guds år, FKJ. Guds år, FKJ, det varst du vel. Det har sagt her 1000 verer. Djupa det ute, og leste og studere det, og kjente og lærte, og utan at ete, vi er fotler av det.
Og byrja dagen, vi byrja tungen, tog mot dagen, så boblar alt opp, det som nytt lov i det. Akkurat som fruske streimar, akkurat som et her jöklaner brana sin det som frukstvatten, jökulvatten i nøyde, jökulvatten. Om det er lengjökul, eller sånn her, hver annar jökul det kan være, det kan så veldig mykje, hos øyda sånn her vatnajökul. Det er vatnajökul eller lengjökul, til lukka mykje. Men lett det være høylaks anda jökul, jökul høylaks anda, hans er av vatten, som streimar ute og så boblar det, og så vi er det bobla. Lett han bobla, bobla opp. Ja, nå, jeg mener det. Det er sann og kristne. Hikk etter dem sann og kristne. Hikk etter Paulus og apostelen, de første kristne her. Hikk etter valdensaren og alt det. Hvordan levde jeg det falske? Hvordan levde de? De levde minimalistisk. De levde ikke fyrir sitt egna flottarøy, og de levde tar lov vær hengivet til god, oppoffra. Det er Guds rydges arbeid. Det er det. Ja. Legg det etter å være en gaur sann og kristen, ordentlig, ja. Ikke bare i møgnhøydshøpen og det er her, for jeg ble satt som han best, for jeg kunne ruse opp. Og han sier omgang jeg kan få kjærst. Han er en hiklare. Han vil aldri funnet på at avtale hiklaroi, eller neka som helst møgnhøydene. Hvor han? Ja, tog hans pojke på kvann du vilt. Ta alle fleste sålsner. Folk elsker ikke sannløygan, de elsker, jeg vet ikke hvert. De vira personer manna og på grunn av frema. Og på grunn av frema. De viser viring for folk ikke la meg vise her som viring. Under tog bor jeg til egna frema. Hva er det her så verst? Det er ikke satt. Det er heklaroi. Guds ord tåser om at det er. Og halvtid er Judas her brevene. Og på grunn av frema. Judas vers 16, det var en kapittel i Judas her brevet. Heser er knarrarar, klearar, gengandi etter tar egnu listun. Gengandi etter tar egnu listun. Det er akkurat det her som snakker om i morgon. Det er lister, det som kittlar, det som drever av det materialistiska. Og nu kjan bil, og nu kjan jakka, nutt. Kjeip nutt, høyt er manglar nutt. Jeg tås ikke om å genga som et du vorst. Og et fatakra dårlig du vorst. Det er ikke det vi tås om, men vi tås om at velja flottarøye fra. Flottarøye? Hva sier Røyge med vår i Lukas 16? Salen, du hever nå mykje, du vorst, eller hva er det omkring ærestane? Ja, nå tar vi en Røyge med vår, ja, du nå mykje, et og drekk over glede, du vorst, du nå mykje, et nøyt nu liv i søs og dus. Og god sier vi, hesa nått skal så alltid være kravd av her. Til såløst traktaten byrjar, som jeg har bort ut i 5000 hus nu 2 veker. Hun byrjar vi tog at han med sier, Sal mun, hev det noe godt, du hever nok, liv i sus og dus, et rekke over glede. Og så sier god vi han, du dar, hesa nått skal så alltid være kravd av her. Og 2 som vi snakka vid, det tok oss traktaten opp den, og hette rævligt, hette gjør ungdom sjokk, hette ungdom få opp i hendur. Jeg sier vidt deg, vi må liva kvann det som om han kunne være akkurat sørste. Tog et, vi skal være klar at gjøre døm for akkurat liv, hver stund.
Vi øya løyve som om vi kunne dodja nær som helst. Det kommer en dømer at neta løyve. Det må nå leia øyne fra dodja og etter det dømeren. Hebrever av 9:22. Men hekker, gengandi etter tar egnu listun og tar mor talar mykjel uppblasande år, det er bare luft, mykjel uppblasande år. Han tåsar om seg her som om det er og i middelen til kristne, og det er det. Og så smittar det av andre kristne, det blir verslig, det er kjøttlig, og andali, er det av sånn andali så ikke bruk for det, halsligar stimpran av nøkronsleg, det sier det ikke. Du kjeiper det, du bruk for det, du kjeiper det. Men du vil ikke være flottor og middelen til flottast og i heimen for jeg rus opp her, det er anstygt. Hvis du er til Jordan, så er det her anstygt. Tar mor talar mykjel uppblasande år, hevande personar manna og i meton, og på grunn av frema. Tar heva personar manna og i meton, handan, hesten her ønte handelsskapsmævren i havn, og en djevel av en ver, og helten av hotellen i havn, en godleisor stottare, du viser hånd og viring. Og en som er først inn brennevån, og bare, du veist, og hver matstov i havn, viser hånd og viring. Og så komst du inn til båret til kontoret til fyrverande borgarstjøren i havn, og her stod et bår for 300.000. Du måtte lukta det og bodja fyrir noen og vise noen viring, en godleis og lorstur. Vise noen viring, gjev mer kraft. Kallar du det tryggvande? Ja, så er du starblindur, støyndeir og kjøttlugur, atler som du erst. Atler ødel. Hevande personar manna og i meton og på grund av frema. Hvorfor frema? Versligan, naturligan, halsligan frema. Det gagna mer. Jeg ble bedre sattur. Kom inn i en rattan omgangskrets som luktar av pengun. Her må jeg være. Og så videre. Hatt det! Hatt det stinkar! Hatta stinkar. Men kvart vi hittar bara på det som så, ja men alltså, jeg arbeid igjen, for til arbeid, gjør det, får jeg slett gjør det så vel som jeg kan, og så vel som jeg kan, alt du, møte opp, her, gjør det, hatt vi gjør, og så hatt det, bom. Hatt det gjør det for at, ja men, jeg skal liva. Hvert ut arbeid så til somme ting som du ikke kan gjøre. Som tryggvande. Jeg kan ikke gjøre brennvunsløysingar, eller halv pornoløysingar, eller nekka så, eller bøynløs liggvande løysingar. Nei, du veist, nei, ok, du veist, det skal være ordentlig. Altså, en løysing bare, du veist, hon løyser, gjør varst vi, og det her. Vi bjør det her, og det, du veist, eller hva som helst annet, du veist. Hva som helst annet. Ja. Nå, jeg sier det. Hvordan lever du? Hva lever du fire? Hva lever du fire? Lever du fire te? Eller lever du fire Jesus? Du kan si at du lever for Jesus, men gjør du det? Pastvois, Luitsintur. Hva er noe sannløsjen om det hele? Du er ikke frelstur, årsaka at du megnar å leva så nek for Jesus til tæta kvøylera. Ta kvøylera hans er nøye. Ta kvøylera hans er fullkjærda verskje. Til ikke her vid Men vi tås om hvordan lever du som tryggvande? Hva lever du for? Hva er ditt hjärsta?
Og ta kunde alltid være mord til han retta veien, ta vita vidt. Men hever du nøsen at han retta veien, eller hever du slett ikke sånt da? Jeg var i til revn, som hoksa slett sånt da. Jeg flestere nå i trygg, og nå fer jeg her og her. Og kjøper her, alla tøyna. Alt ut liv. Jeg vet da. Kjenner jeg at jeg er her. Ta jeg levde i hæsson, ta græt mot hjertet, ta var så svart, ta var så dett, og i mån til å bare gjøre opp og si, så snart for jeg livet. Jeg sitter nøsten av rettan veien, og det er det som jeg vil, jeg røyner jeg hette, be god om nei og hjelp, og så gjør jeg det her. Til et annet liv, det gjør mening og glede. Det gjør det. Og så det her, jamen, hva sier du ikke bare arbeid og alt, seler alt og først til Kazakstan, eller Ghana, og gonger her, og sandalen her, og du varst. Ja, det føler ikke at det skal. Men jeg føler at det skal være en tryggvande her som vi nu er. Og hvordan skal det være tryggvande? Ja, så vel som vi kan. Sjølvande. Her som er, og ute som er. Være et ljøs, og være salt, og gjerne høyme. Jeg er føtter i fargen, jeg er føringer. God å kalle meg tog av bøyblene, og i fargen, bøyden ut, og i fargen, og så sender jeg meg til Østlands av til. Jeg får nesten døylig. Passer meg øyelig vel. Hvordan får jeg så gjøre det, så vel som jeg kan. Men så må jeg soffa og legge hånden av hjertet. Jeg gjør det ikke vel som jeg kunne. Men jeg ser til nøsten at han veien høyest alt. Sjølvande. Annars feik alt for sanden hon. Det må ikke gjøre. Det må ikke gjøre noe. Filippenseren troi fra 13. Nei. Fra 8. La meg nå lese noen vers 4. Har du tål til det? Orskar du Guds år? Til å hoppa. Ja, Iva, jeg råkner alle ting best tæp, for jeg avbærløykan, av kunnløykanon, til Krist Jesu Herramunds. Råkner alle ting best tæp. Hvis jeg vann okkurs godt ur heimenon, og til kappaist vi Herran Jesus, så var det mer tæp. Ikke vinningur. Erst du såløst innstilt lavur? Hvis du ikke erst, så skal du gjøre seg vel vende om fra tog til smertlång og tryggvande. Tut hjärsta er ikke rattvånd i skote. Fyrir kvann til fyrir Herren Jesus, fyrir kvann jeg har li tæp av ötlun tinkun. Han har li tæp av ötlun tinkun, Paulus. Og rokne teg best skatten, og skal skatten er, skræpa. At jeg må vinna Krist. Han rokne det som skatten, fyrir at han måtte vinna Krist, fyrir at Kristus skulle standa velvirlig og som ta ståra fjallet, som ta var, som alt hans lov hei snus i bokstavlig å si, ikke bare i teorien å si, men i praksis, og i praksis. Det det som sakne i fargen, utom kristne i fargen, det at det for å flyta sånn kristendom fra teori til praksis. I var en lenka strøyp på alla vindjøgn, alla altså, ikke bare onkur hendinga, men at det skulle alle lære dere det. Tekka Guds år og i alvara, det som det da finnes jo på påskassan. Vågjare, og være funnen i hånden, og hevande mine egne rettviser. Ja, arbeid ikke for den egne rettviser, ikke tog du gjert alt det her, i røver ikke, sier Paulus. Som av lauene,
Han var ikke lauar træle for å vinne seg rattvis til god. Nei, han visste at han har vunnet seg, han har finnet Jesus Kristi rattvis, og alt hans egna var ikke, til egentlig det som han tar seg om, hans egna rattvisversk, han råkner i det som skatten. Sars du? Allukkavel levde han så rattvis og offret seg så nei, hvor gjør han det? Til han elskar Jesus. Han ville leva for han gjør det ikke det for sin egna vinning. Han gjør det det for Jesus, som han elskar, som han levde for. Som av lauene, men henne som gjøknum trygg Kristus. Han vil ha til rettvisene, henne som gjøknum trygg Kristus, til trunna som Jesus har givet honom og passe. Hon gav honom fotla rettvise. Rettvisene som av gode vi trygg. Amen. At jeg må kjenne han og kraften av opprørsene hansara, og samfellet av løyingen hansara. Kraften av opprørsene hansara, så du, du vil han alt annet fra. Han setter fokus inn på det øyneste som viktig. Det det øyne. Og tenk. Ikke hund, ikke, det går ikke bare mel, snakker og tråer og skæver under det, nei. Takk det samme med vår. Samfellet av løyingen hansara, verande gjør du sammynd bærer at deg hansara. Sammynd bærer at deg hansara. Han råkner Jesu løy som sutt løy. Jesu deg som sunn deg, han var langt deier, og risen opp til nytt løy. Amen. Om vi nøkron mittlun måtte nått at opprørsten av tom deion. Ja, men det visste han. Men han sier, han hei kausen at vårt. Jack vi Jesus og gjennom aktivun kristenløyve. Ikke bare gjennom teoretisk, jeg har ordnet det her. Jeg har ordnet ballettene til himmels. Jeg har vært i Kærnon, og nå fer jeg til Mallorca. Her fer jeg drekka med skoit, bla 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 bla. Jeg vet da. Babsa hyklar lorstendar. Ikke som om jeg hei langt natt, og jeg held å være fullkommen. Ikke som om jeg hei langt, han tar sånn praksis her. Han vet at han rattvisgjørdur vid trygg Kristus, det han. Men ta litt han opp til det som han til ikke bare et år og en bleie, ja, det sier at du det. Men hvis du det, hvor livet du ikke som det? Så man du måste det. Det det eneste rette. Og så du, til at livet som det, til ikke for å vinne seg det. Nei, du finner ikke det, men du lever det, du er til det, og du er gjør det til det. Du kan ikke leve av det. Kan ikke leve av det. Ikke som om jeg har langt natt, og jeg heldur være langt fullkommen, men jeg fylgjer etter. Jeg fylgjer at han også, jeg fylgjer etter. Hvor løyer han? God halvjanten. Om at jeg må handteka, grupp handteka, han brukar det år i handteka, så han skriver detta, han var handtidgen, han var i fangsle, så brukar han år i handteka. Det sannøyt. Handteka til fyrir først, øysen i handtidgen. Du handtidgen, så du tidgen til fenga, og det det som symbolikker i øysen Fyrir først øysen i handtidgen av Jesus Kristi, han var handtidgen av honom. Fenga over. Som en tjenare, på en måte som han træler, allukal skriver han ikke træler. I King James, han sier han tjenare. Det av en fruen vilja, råkna det som træl, og fært vi ring og tannabide, så hevde du ikke rett hjärsta. Så hevde du ikke rett hjärsta som venter med det gode. Tygg vi alltid først løn, helt fyrir det, ja? Du måst offra det frivilliga, og du har alla grunn til det. Du Jesus offra i seg frivilliga. Vil du være tjenere i Jesus Kristus, så skal du gjøre det frivilliga. Og så mye som du gjør det frivilliga. Den heter ikke pøyna du gjør mer, det ber noen fruktelter. Søren dans som jeg har sett det. Jeg har sett det i omkron, jeg kjenner omkron som har bort 100.000 av oss av traktaten ut, og her, og han fer fra boi til boi,
Og han stender ved en bannare og råpar, jeg har spurt han, enn du en frelst og jøkken tunna tjenast, så synes du 20 år? Angen! Og han køyde seg og pøyne seg. Så hokser jeg ja, jeg har bort ganske en 20. part, eller en minjent her, ut av traktaten og så ritt. Når jeg ser urslit, til tar jeg bie og være stidler, og knappt så kommer god, og han sier, han talar til mun i høyre, og tar jeg så fyllt etter, og blå telefonen som har fått, måtte slette 2 lydel video her, for å få plass for de atter. Det som må vi tar jeg fyllt etter, ja, og hele anden talar, jeg sier det jar, og tar jeg alltid gav urslit, alltid gav urslit, alltid. Tar alltid urslit, det løyer alltid til nekka. Demoneren. Hvis jeg kan gjøre nekka som helst, så vil jeg gjerne gjøre folk blau på tonna, som man sier, og en tråan, og få egen oppfyrir vår skvett. Lett okkur leggja løyvi og for å liva som Paulus, som skriften sier. Ja, brøver, jeg råkner ikke med sjálvan enn av handtidje. Jeg råkner ikke med sjálvan at jeg var handtidje. Han har ikke ordentlig gripet det enn. Han åtte Jesus, men det som han vil handteka, det som han vil gripe det et fullkomlig rykt liv her, som han fullstendig åt ved Kristus, sammyndavur, sammyndbærer, til å si at han enløkken at kunne sammyndast, renna sama ved Kristus, for Kristus fullt skulle kunne bruka seg, til det som det dreier seg Men hetta øyna ting gjerri gløyman de hese tingene som fri attan, og rattande fram at tøymon tingene som fri framman, strempi med marsjonen fyrir sigursgripen av en i høvu kallan gods, og i Kristi Jesu, han strempa med marsjonen, endamalet, her som han har sett nøsena, han da min ferie, i strempe, og det kostar meg alt, det kostar meg at det skal, du veist, han hei langt offra det, han råkner det som Paulus sier ångtun at det som han skriver nu er ikke for å kasta møyn på for nekra, men for oppbygging i Kristi, ja. Og det vil jeg si også vi er innstillingen her, det er ikke for å kasta møyn på eller fordøma til, eller nekra som helst. Det to er under tunnen herre, og han til han. Men jeg vil bare vete øyne kvann opp til ettertanka av vi er sitt liv, livet nu rett, eller burde vi nu lagt tingen og leva så som Paulus sier her, at råkne alt som skatten, og at offra seg fullt og høyt og leva for Jesus. Det er det som vi vil.